Takk, president. Mitt spørsmål går til statsråd Hauglie. Arbeidsministeren sin forgjenger i statsrådsstolen likte å snakke om at han skulle være framoverlent i kampen mot sosial dumping. Han skulle ikke bare sitte passivt og veta planer. Det var nok et lite subtilt forsøk på kritikk av Stoltenberg-regjeringa sine tre kraftfulle handlingsplaner mot sosial dumping. Men president, vi ser nå at det ble med retorikken. Den framoverlente politikken, den venter vi fortsatt på, også et drøyt år inne i statsråd Hauglies regjeringskarriere. Selv om jeg registrerer at ordet framoverlent fortsatt tydeligvis gjelder som et allmenngyldig talepunkt når politikken for øvrig mangler. Tvert imot, president, så fikk vi i sommer levert fra riksrevisor P. Christian Foss to rapporter som var svært kritisk til regjeringens sitt arbeid for å forhindre sosial dumping og arbeidslivskriminalitet. Svak og lite avskrekkende innsats er ordene som oppsummerer Riksrevisjonen sine funn. Rapportene har vært til behandling i kontrollkomiteen som enstemmig slutter seg til kritikken. President, det er langt mellom de som er imponert over innsatsen til regjeringen på det området her. Selv leder for programkomiteen til Høyre, Torbjørn Røe Isaksen, sa nylig til media at regjeringen ikke har gjort nok for å bekjempe sosial dumping. Og spørsmålet til arbeidsministeren blir da, er hun enig i dine sjeldent innsiktsfulle selvransakinger fra sin partifelle og regjeringskollega om at regjeringen ikke har gjort nok for å bekjempe sosial dumping? Statsråd Hauglie. President, jeg skal like å se den regjeringen som kan lene seg tilbake og si at man har gjort nok. Den som gjør det, tror jeg ikke kjenner kompleksiteten i dette. Denne regjeringen tar arbeidslivskriminalitet på største alvor. Vi har jo en strategi mot arbeidslivskriminalitet som nå har virket i to år. Den driver vi nå og reviderer. Den skal vi behandle sammen med partene på et toppmøte i februar. Og vi er i full gang med å revidere den strategien. Det er viktig å huske på at i den kritikken som kom fra Riksrevisjonen, etter det så er flere tiltak på plass. Vi har nå 5 senter mot arbeidslivskriminalitet, godt spredt over i de fem største byene i landet, hvor de statlige etatene jobber sammen for å bekjempe arbeidslivskriminalitet. Gjennom budsjettforliket er det satt av penger til 2 nye sentre som skal etableres i løpet av dette året. Det er nylig blitt etablert et nasjonalt analyse- og etterretningssenter for å styrke samarbeidet mellom politiet, skatteetaten, tolletaten, NAV og så videre. Så det er flere tiltak som har stått i strategien, som nå implementeres og rulles ut. Og vi ser at det også har gode resultater landet rundt hvor dette er på plass. Så president, jeg vil i aller høyeste grad si at denne regjeringen er fremoverlent i dette arbeidet. Men det er ingen tvil om at det er krevende, ikke minst fordi kriminaliteten blir mer og mer komplisert. Den blir mer og mer kreativ, og derfor må også arbeidet ta utgangspunkt i det. Selv har jeg tatt initiativ nå overfor myndigheter i Romania, Polen, Litauen, om å styrke samarbeidet med disse landene, og det er også godt mottatt der, president. Så vi skal fortsette det arbeidet, og vi ser som sagt også gode resultater av det. Bjørdal. Takk for svaret. Det er tydelig at Riksrevisjonen ikke var fornøyd med en regjering som er framoverlent og fornøyd med det. Og for meg så er det åpenbart at regjeringen ikke bare viser en svak og lite avskrekkende innsats for å forhindre sosial dumping og arbeidslivskriminalitet. Jeg mener det er god grunn til å hevde at det blir ført en politikk som i stor grad bygger opp under den negative utviklingen som vi nå ser utfolde seg i deler av arbeidslivet. For ikke bare har regjeringspartiet stemt mot en rekke forslag til tiltak mot sosial dumping, men også aktivt foreslått og vedtatt politikk som svekker det seriøse arbeidslivet. For eksempel midlertidige ansettelser, fjerner kollektiv søksmålsrett, fagforeningsfrådraget er kuttet, løyvingene til kontrolltiltak er svekket. Dersom Høyre nå påstår at de vil øke innsatsen mot sosial dumping, er ikke det da egentlig bare brandslokking for å bøte på de negative virkningene av sin egen politikk i regjering, president? Hauglie. Nei, tvert imot. Når det gjelder midlertidige ansettelser, så er det jo riktig at vi har gjort det lettere å ansette midlertidig, men samtidig har vi også strammet inn på hvor lenge man kan være midlertidig, og vi har også innført karantenebestemmelser for bedrifter som benytter seg av det.
Midlertidige ansettelser viser seg også å være et viktig springbrett for å komme seg inn i arbeidslivet. Halvparten av de som ansettes midlertidig, de kommer seg i jobb etter et år. 60% av de som ansettes midlertidig i jobb etter 21 måneder. 30% av de som ansettes midlertidig kommer fra arbeidsledighet og fra studier. Det betyr at midlertidig ansettelse et viktig inngangsport for mange av de som nå står utenfor, og som jeg synes bra. Men vi jo opptatt av at vi skal ha seriøst og velorganisert arbeidsliv, president. Og derfor har vi også 22 tiltak i strategien mot arbeidslivskriminalitet, som vi har inngått sammen med partene og etatene, nettopp for å bekjempe de useriøse arbeidsforholdene i arbeidslivet.